Det å sette fast på kryssholt er det jo mange som gjør på litt ulik måte. Det er veldig vanlig å tre tauet gjennom ringen på selve kryssholtet. Det er ofte ikke nødvendig, men dersom man gjør det, så kan man da krysse. Det er derfor det heter kryssholt, at man krysser i åttetall over selve kryssholtet sånn. Og så kan man sikre den siste bare med et halvstikk. Det å legge halvstikk hver gang er helt unødvendig, og det gjør ofte at særlig hvis det første, den første som du legger på er et halvstikk, da kan den knipe og sette seg fast. Så det er ikke å anbefale. Så kryssholdet, da holder det med å gjøre åttetall, og kanskje 3-4 ganger, og så avslutter man bare med et halvstikk, sånn at man sikrer at ikke enden løper ut. Det er mer enn godt nok på et kryssholt. Å ha fortøyningen ombord, sånn at fortøyningen går fra kaia og ombord. Da har du bedre kontroll på den, og da slipper du å gå på land for å kaste loss. Ha gjerne tauet dobbelt igjennom, inn på kaia og tilbake igjen i båten, sånn at du kan lett la gå fra båten. At du kan ta den ene enden bare og slippe, og dra det gjennom kryssholtet eller pulleren på kaia. Når man skal sette fast uten å måtte tre endene igjennom, det er ikke alltid nødvendig, fordi at særlig hvis du skal kunne la gå kjapt, og det er å gå under den borteste, den veien som kryssholtet peker, når tauet kommer den veien, så går du ikke på det nærmeste, for da vil den bare hoppe av. Du går på den som er lengst fra. Og så krysser man på vanlig måte, her også, i åttetall, over kryssholtet. Og så kan man avslutte da med et halvstikk. Bare legge et enkelt halvstikk på. Det her er mer enn godt nok. Nå er det mye lettere å la gå den fortøyningen, fordi nå er den ikke tredd igjennom det øyet her. Sånn. Og da er man løs, i stedet for å måtte tre om halv samme som går igjennom her.